Edvard. Men jeg skal ikke hacke, da. Jeg skal ikke hacke. Jeg skal ikke hacke, folkens. Nei, jeg vil ikke hacke. Jeg hacker mye på... Ja, det er jeg. Jeg er med dem, ja. Helt nytt. Jeg er helt enig medlem, ja. Ja, men hva heter du? Hva heter vi da? V. Du, men... Jeg kan si fra deg, du har sendt meldinger. Ok, men du, kan vi bytte navn til gamere? Amere? Jon? Hva vil du? Ja. Ah, det er en du der! Det er en du der! Det er en du der! Kom da fort! Hvor? Jeg daua! Har dere startet enda en ny? Dere har gått ut av denne banen. Hva er det? Bytte navn til gamer. Gamere. Gamere. Hva Pokémon er dere på? Første mann til mitt, da. Med fire til så kan vi lage OP-sverd. OP-sverd. Hæ? Hvor mange gull har du? Ok, gå og lag. Gå og lag OP-sverd til oss og sånt. Jeg må ikke gull! Bare 40, bare 40. Hvem er Jonas nå, 04? Oscar! Det er som at M4 kommer til midten helt alene uten noen andre. Men jeg kommer snart. Jeg må tydeligvis ta ut av oppvaskmaskinen. Ja, ha det. Fire gull, fire gull! Stopp!
Mia! Her, her! 4 gull, 4 gull! Du får... Pil! Betaler det! Jeg betaler det! Innbetaling! Hæ? Takk. Takk. Ærlig. Men du, jeg har ikke flere gull. Lagde rustning. Lagde rustning. Så lagde jeg... Så... Jeg kan lage chest. Her, jeg lagde en chestplate til deg. Du kan få... Den ligger nede på der. Ligger nede på der. Nei, nest beste. Lagde sånn annen rustning også til deg selv. Åja, rød, jeg tror liksom at de har mitt av dem. Ja, jeg skal det. Jeg kan boste meg, så får du ta gullet. Men du er? Nei, gitt. Få komme ned til basen. Til basen. Her, 4 gull. Opp igjen, da. Ja. Jeg har beste chestplate. Sånn hjertelig takk. Ta still. Jeg også. Det var det beste år, moren. Armor. Jo, jo, mystikagummen, vi er mystikagummen, mystikagummen, vi er mystik, vi er mystik, vi er beste, beste mystik. Mago i bow, her, det er vi jo to, hups, det var det som dør. Jeg skjønner ikke at det er så enkelt å ta de andre. Hallo? Du, kom, jeg kan betale deg enda. Jeg kan betale deg enda mer hvis du kommer opp til midten. Ja. Å, kan dere slutte denne runden? Nei. Ja, nå tar jeg på musikk da.
wanna be the best. No one never heard. Catch them is my real test. The train them is my car. I'll travel across the land, searching far and wide. Makes Pokemon to understand the power that's inside. Pokemon! Jonas, skal jeg ta på en sang så Bård liker? At dette ikke sangen, dette bare reklamer. Kan like den? Jo, du kjenner ikke! Jo! Beste Chess Play! Fikk alt det beste! Det fikk 20 gull! Ups! Vi hopper nesten etterfor! Den trenger litt grå tiden! Slot them.
Keep this man a fire. Saturday blow football, hit man the higher high kick, high flyer style. I'm bad one in all your play skills. Where the ticket from Rose go to Paris. Freedom, Superman. See, can you hear Superman? I think he demonstrates. It's a Swedish Batman. No good in a post card. It's a dude, man. You know, it's bad hard. Stop, shut up, one started in the street. They're rocking. Du, det er nesten! For dette vandrer er bo! Å, jeg tar på slottet av deg! Bare en fin plass til å ta bedden deres, da, til meg. Dere! Dere! Hallo, At, sant, jeg hørte jo på denne slåta ditt, sant? Altså, når jeg skrudde, så hørte jeg bare pappa, slåta Ibrahimovic! Jeg vet. Ja! Jonas er død! Ja. Nå må jeg... Nei. Jeg vil være på laget hvor han spilte med noe på henne. Ja. Det vil jeg også! Åh! Hallo? Hei. Har du gått? Hallo! Hallo? Åh. Jeg vet ikke hva som er på. Det der! Det var bak, bak, bak! Hva skal vi gjøre? Vi skal spille på... Hub 3! Så går det på den der server. Det er ikke hub 6! Det er ikke hub 6! Og så skriver du... M. I hub 3! Vi skal være på lag! To med store P-er.
Nei. Ja. Det er P-A. Og så stor H. E. Ja. Jeg skal søke på YouTube-kanalen vår. Hva heter vi? Ok, hvordan skrives? Ok. S. Nei. Ikke ta der. M-O, tror jeg. Ja. Ja. Det funker ikke å søke på kanalen. Men det funker ikke med meg. Jeg skal sjekke om det var rett. Ja, men du, YouTube-en funker ikke med meg. Ja. Yeah. Ja, så trykker du på den. Hacker? Ok. Her. Ja. Ja. Har du noen Hypixel? Skal vi spille på den? Ja. Ja, bare vent litt. ROS? Nei, vent litt da! Ok. Si ifra du. .no. Hæ? Det er stor. Nei, det funker med liten også. E? Hva er E? Skal vi gå på bildebattle? Hallo. Ja. Ja. Mathias innpå! Nei, jeg vil bare snakke med Jonas. Jo da, gutta boys! Ok. Ok, hva skal vi lage? Creeper. Nei, jeg vet det. Jeg vet det. Ok, du kan ta grønn ull. Så, og så jeg tar ikke en grønn ull. Ull, og så den stående som er nederst, bruker E. Ja, det er gjerne trolig. Eh.
grønn ull tok jeg. Ok, og så var det den stoven som ligger nederst under jorda. Hæ? Og så tar du bedrock. Og så starter du, og så tar du tre blokker bortover hverandre, sånn at det blir ni. Ja. Og så gjør du det, og så gjør du det to blokker unna igjen. Ja. Og så tar du, og så tar du 1, 2, 3, 4 blokker. Det skal være fire. Ja, jeg har allerede bare begynt å bygge på noen greier. Jeg vet ikke helt om det ligner på en creeper, da. Det er så lenge siden jeg har sett en creeper, så jeg bare tar det jeg husker jeg. Serr? Er det lenge siden dere har sett en creeper? Ja, jeg spiller aldri sånn der creeper har jeg. Ah! Jeg spiller både på PC og på iPad. Vi skal bare se hvordan det blir. Vi skal ikke si det, sa du. Bare vent litt. Ja, Acer. Ja, Acer. Ja. Men jeg får den bort hvordan den får. Pappa, gå ut. Åh, nå har jeg mistet litt tid bare på noen pappa. Åh, jeg har bare to minutter igjen. Seriøst? Jeg er ikke ferdig med noe. Er du ikke ferdig med et bein? Så nå er jeg ferdig. Han er så stig! Jeg sa bare real fakta. Alle vet at du er stygg, Jonas. Nå bare legger jeg inn litt dekorasjoner. Seriøst, jeg er snart ferdig med den. Sånn, så må jeg bare ta litt sånn flinten stil drit rundt i nå. Nei! En creeper! Ja! Yes! Jeg rakk akkurat å bli ferdig! Det er for poop! Det er for good! Super poop! Ok, du kan få good! Nei, det var for sent! Jeg kan dette! Det er ikke... Det er poop! Superpup. Det er pup! Dette her er pup! Ok! Hagen, den var stygg! Superpup!
Shit! Min! Det er min! Ja, den også! Oh my god. Dere må gi Legendary på meg! Jeg tar dere... Hvem som er dette? En til dere? Dere er min! Wow! Ja. Japp. Men derfor OK. OK. Wow! Oi, denne var dritkul! Good. Mat wow! Kan... Boop. Super. YOLO girl! Wow! Er det dere super... Super boop! Du kom på tredje plass, Evan! Jo! Ikke plass! Jonas, hva kom du på? Å, jeg kom på sjette! Jeg kom på tredje! Jeg kom på tredje! Nei! Åh! Ballehår! Går! Vet du, ten... Ok, gå inn på 10T! Det er 10T Games! Hæ? Hva? Hva får du ha gått inn på nå? Det er 10T Games. Skal vi gå inn på, kan vi gå inn på det? Nei, ja. Det er kjedelig. Ok. Kan vi spille noe annet? Jeg og. Jeg finner ikke det. Det legger mye med meg nå. Jeg fant det. Nei. Nei, det legger mye med meg. Nei, nå er det sånn hvit skjerm. Jonas, du er ikke på lag med oss. Ja! Ja! Nei! Jeg har aldri spilt dette før. Det var nesten mål. Jeg skårte nesten. Nei! Forsvar! Forsvar! Få han ut! Jeg står keeper! Ok, hva keeper du? Hva sånn, motherfucker? Ja! Hacker du? Som to dråper vann.
nei. Seriøst? Faen! Nei. Du, Jonas, slutt å hack. Jeg skriver sånn at du blir bannet. Jonas, hacker du? Nei. Nei. At du ikke... Du hacker! Jo, Jonas, slutt å hack! Det er bare pingler som hacker. Ja! Yay! Helvete! Hvorfor ser jeg deg ikke, da? Ja, det gjorde du. Ja! Ja. Ok. Vi spiller Skywarf. Nei, det er dårlig. Skywarf. Ok, men dere... Jeg inviterer Mathias til party. Mathias, inviterer deg til party. Ja, ok, det også. Jeg også gjorde det. Svar! Svar, Mathias! Mathias, svar! Hva er det på? Trykk på T, så trykker du på det. Nå, du gjorde ikke. Ok, hva heter du? Ok. Æsj. C. A. Jeg er med i ditt party. T. R. A. Nei, det finnes ikke. Det er med C, ikke C-K. C-K? Det finnes ikke. Ok. Si det igjen. Ok. Ok. H! A. Ok. R, ok. T, ok. Ok. Hæ? Ja? Hæ? Ja? Ok, skriv det på Skype. Jeg må bare åpne vinduet. Jo. Streamer du?
gjør du? Fuck! Har du sendt... Send det på Skype! Hæ? Åja! Sånn! Ok. C... S... A... S... A... R... T... Jonas, hva tror du jeg gjør nå? R... T... Nei. C... R... Ja... Nei, jeg kødda. Men du har skrevet det ordentlig! Ah. Ja! Jeg er på party da! Jeg er på party! Jeg har du gått inn på noe? Nei, mos. Jeg skal se på streamen! Ok, det funker ikke. Jeg går på en server, han som er invitert til party. Jeg går på en server nå. Hvordan stream? Hei, skills! Jeg tok buen og pilene! Ja, jeg har bom og pil i også. Du, hei! Har du hjelm? Nei. Jeg har ingenting. Der. Hæ? Snart. Det regner jo. Det regner. Jeg har bobo-pile, ja. Jeg står her og holder vakt. For da har jeg tid til å se på streamen. Du vet at vi har gått over til en annen øy? Ja. Du vet det, ja. Hjelp! Nei, jeg hoppet ut! Go! Wow! Jeg vet ikke. Ja, men! Hei, Mathias! Hei! Hei, Mathias! Hei! Hei, Mathias! Hei! Hei, Mathias! Vi skal ta en ny runde, Mathias!
Åh. Oh. Nei. Tenk hvis det er Oscar. Men nå ser jeg på. Oh my god, daua! Men nå skal jeg gå inn på noe mye bedre for det. Jeg startet en ny runde, altså. I know. Nei! Jo! Jeg bare står i ro, jeg. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from Jonas! Hallo, hva finner du på med? Tusen fant! Tusen fant, kompromis. Baby, let the light shine through, if you believe. Du er ikke så sykt bra. Du er ikke så sykt bra sykt bra hvis du spiller. Nei, jeg står bare i noe, jeg. Gud, skal du stå i noe også? Ja. Skal du stå i noe? Ja, kom og drep meg. Ja, men jeg prøver den å skatte ned. Du blir med? Hæ? Og med meg også! Høy, få den! Nå kan du spille! Jeg har gått ut av ny! Ja, fint! Nei, datamusen min! Han er tom for strøm! Er den? Ja! Ah! Han kommer på bra! Han! Jeg står og jobber! Jeg gir meg ned i hølet vår, altså! Jeg tror du vil at jeg ikke skal komme hjem med bra kjøtt til det, da. Ja. Helt med å overleve utelukket bra kjøtt. Det er bare litt til. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use. Cause you can't stop it from shining through. Ja, jeg er nede i det hålet. Baby, let the light shine through. If you believe it's true. Baby, won't you let the light shine through. Den, den. For you, for you, for you, for you. Sånn. Sånn, sånn. Nå er vi ikke god. Han måtte. Jeg har flyet. Au. Hei.
Sendte du det på Skype? Spiller dere på Pokémon? Men du, Mathias, lykke til med å lære deg å se i mørket. Hæ? Mørken, da? Er det mørkt? Ja, jeg må bare få den der. Hvem tror du gjorde det? Jonas, hva er username? Jonas, hva heter du? Ja. Sånn! Nei. En ting. Ja. Du må logge deg ut av vann. Jo, kom an. Ja da. Jeg har ikke skyldig kjent når jeg står uten å få for deg. Gi beskjed når du har signet deg ut. Ja da, det kommer bare til å ta en evighet. Hæ? Oh. Har du trykt på sign out, eller? Når du holder på, kom jeg inn. Har du gjort det nå? Hæ? Jeg har telefon. Har jeg muset de 4% nå? Jeg kan prøve. Ja. Det funker. Ja. Jeg har egentlig ikke lov å ha besøk. Hæ? Hvordan var det i går? Nei. Men jeg vil slappe av litt av. Og gjøre litt sånn greier. Snart 9.
Hva level er den? Snart 9. Ja. Det han der, han... Ja, men jeg gir ikke det nå. Ja. Lapras, Lapras, og så Lapras. Hæ? Vaporeon. 693. Nå. Jeg vil ha han. Hast